Jeg ble nesten drept midt mens de hadde pistoler. Jeg er poppa i Magnus. Ok. Happen. For eksempel, når vi spiller komp, eller når jeg spiller komp med Oddne, og jeg holder mid, det er så deilig. Og jeg bare har Oddne short, så bare sitter han... Åh, jeg tok en gjennom smoken. Jeg tok to gjennom smoken. Jeg tok tre gjennom smoken! What?! I don't know. Og det er flere, det er flere. Ja, no shit, det er flere. Hva tror jeg? What? Minus 94 topp midi. Nei! Jeg tok